sammen. Hei alle sammen. Nå vi på biblioteket med klassen min. Og så, hvis du kan bare snu kamera, så... Og så her det en heis. Veldig kult, den kan bare falle ned. Da ville man ha vært gau. Så, men... Hvis du kan... Oliver, hvis du trykker på det her. Yes, my brother. Hello. Går det an at du er her? Ja, jo! Så nå har jeg lånt en bok. Det er viktig å låne bøker for å bli smart. Så ja, tusen takk for at du så på. Vi ses til neste gang. Ha det!